Ja, velkommen til åpent statusmøte. Med meg i dag så har jeg Truls. Hallo. Og Alf. Hei sånn. Og Kristine. Hallo. Jepp, og mitt navn er Eigil. Begynner med det vanlige. Litt om driftsmeldinger og funksjonelle feil. Og før vi går inn på selve driftsmeldingene, så tenkte jeg at jeg skulle ta opp siden vår. Vi har fått litt spørsmål om, altså det er noen som har, ja, ikke vet helt hvor de finner driftsmeldinger på siden vår. Så tenkte jeg bare skulle vise det. Her har vi forsiden, og så er det en sånn rød ringeklokke her oppe, hvis vi har en aktiv driftsmelding. Når det ikke er noe, så vises ikke den. Nå er det en driftsmelding som er aktiv, og da kan man trykke på den. Og da kommer man inn til den siden da, hvor driftsmeldingen står. Ja, så jeg håper det svarer opp det, at alle da finner driftsmeldingene. Da hopper vi litt tilbake til det vi har hatt ute. Vær så god, Alf. Takker og bukker. Vi har jo med oss litt historikk i de driftsmeldingene som vi gjennomgår her. Og det er jo noen sammenhenger, så det er jo litt av grunnen til at vi tar med oss blant annet den fra 22. januar. Den har vi jo vært gjennom i flere uker nå, der vi hadde noen måleverdier som ikke var sendt ut i forbindelse med utfordringer i Elub den 20. og 21. i januar. Nå la vi jo ut en driftsmelding i går, fordi vi skulle få sendt ut resterende. Der måtte vi skyve en liten time på nedetidsvinduet. Oppdateringer fra den er at vi er veldig godt på vei i forhold til å sende ut gjenstående måleverdier fra da den 20. og 21. Men vi er ikke helt i mål ennå. Der gjenstår det et fåtall målepunkt som vi må jobbe videre med å få distribuert ut. Så jeg tenker der vi gjør som vi har gjort egentlig hele veien med den jobben her, og informere når vi eventuelt må pause køa og behandling av innkommende meldinger. Men det er som sagt fortsatt et fåtall gjenstående måleverdier på enkeltmålepunkt som gjenstår i det arbeidet der. Hvis vi da hopper ned til den for 2. februar, så har vi også hatt utfordringer med visning av aggregerte måleverdier i aktørportal og plugin. Den er jo nå inaktivert, som Egil viste tidligere, og det er jo fordi vi har fått dette utbedret. Så da innlegger en aktiv driftsmelding. Forrige onsdag, den 10., så hadde vi også litt treghet i prosessering av markedsprosesser. Der, ja, vi inaktiverte jo det nå etter en time eller to da vi fikk utbedret de utfordringene. Over på kjente feil. Vi hadde sånn omtrent 100 markedsprosesser som ble feilaktig avvist i Elub i tidsrommet 1-4 den 11. februar. Og vi jobber med å rette de feilene og planlegger å bli ferdig med det i løpet av denne uka. Det som skjedde var at prosessene de ble gjennomført i Elub, men det ble sendt avvisningsmeldinger til aktørene, så aktørene har derfor ikke mottatt noen meldinger om disse endringene. Så vi vil da gjennomføre endringene på nytt i Elub, og sende ut informasjon gjennom BRS.no305. Og alle aktører som er berørt av denne feilen, de vil motta e-post med informasjon om hvilke målepunkter det gjelder. Over til status på grunnlag balanseavregning. Nok en gang utrolig bra stemning.
Det ser meget, meget bra ut. Så kudos til nettere der ute som står på og får levert den kvaliteten som trengs for at vi skal få godkjent grunnlag balanseregninger. Der det altså PT, ingen backlog. Og det tomler opp. Da kan vi gå videre. Jeg har hentet ut en slide fra månedsrapporten, og kan jo i samme setning si at vi nå i dag har distribuert datakvalitet på måleverdier for januar måned. I hvert fall forhåpentligvis kjent materie. Vi har jo gjort noen endringer i de kravene vi sett i forhold til denne månedsrapporten, og det det vi synliggjør på aggregert nivå i den ordinære månedsrapporten hvordan ståa Og kort oppsummert så ser det meget bra ut i komplettet på D plus 1. Vi veldig nært 100% komplettet på D plus 5 også, men der det et fåtal målepunkt som ikke har fått målverdier. Når det gjelder kvaliteten på de verdiene vi mottar, så det litt mer varierende. Det ser bra ut på forbruk i forhold til de kravene som satt, og så det litt å gå på, både på produksjon og utveksling. Når det gjelder kvaliteten midlertidig, som vi ikke ønsker på D plus 5, så ja, det jo minimalt med midlertidige verdier, men vi ikke på 0,0000 blank. I tillegg så ser vi jo også på grunnlag balanseavregning og ikke godkjente kjøringer på versjon D plus 2 og D plus 5. Og der har vi jo satt et krav om maks 1 ikke godkjent kjøring på D plus 2. For januar så ble det 1,34. Tilsvarende på D plus 5, der kravet null bruksdøgn som ikke blir godkjent, der vi på 0,16. Så det noe å streke seg etter og jobbe videre med. Samtidig så føler vi jo at vi veldig godt på vei i arbeidet med komplettet og kvalitet på måleverdisiden. Men som sagt, jeg bare får ta det. Vi distribuerte ut på mail den datakvalitetsrapporten i januar, og så står det mer info i månedsrapporten. Det kommer vi også tilbake til litt senere i dag. To ord om avviksoppgjøret. Det ble jo kjørt på mandag, og resultatene der jo tilgjengelige i aktørportal. Der sendte vi ut fakturer, kreditnotar notar, og resultater i BRSNO 503 på mandag. Vi har foretatt en manuell postering i etterkant, og berørte aktører informert. Men da, altså oppsummert, et veldig, veldig bra kjøring når det kun behov for en manuell postering, det må sies. Yes, en liten gjenganger i forhold til kvotepliktig forbruk. Vi må ta en ny runde på det i dag nå når vi har kommet til 17. februar. Det vel muligens noen der ute som forventer endelig kjøring av kvotepliktig forbruk for 2020. Den som meldt ventet kjørt 15. mars. Det må vi bare få understrekt. Og som vi har sagt tidligere, så nå har vi jo kjørt to preliminære varianter i ELUB som ligger tilgjengelig i portalen. Og ber jo om at aktørene går inn og sjekker og verifiserer de tallene. Og så skal som sagt endelig versjon kjøres den 15. mars og rapporteres til NEX. Her blir jo da også eventuelle korreksjoner for 2019, der ELUB har vært på lufta, også hensyn tatt. Siste punktet vi har fått noen tilbakemeldinger, fordi noen observant og ser jo at det allerede ligger tall i nye NEX for 2020. Og der må vi bare gjøre oppmerksom at det skyldes at det ble gjort en migrering til nye NEX, som da var data fra ELUB i starten av januar. Så det jo mye likheter med det som allerede ligger i NEX og det som på de preliminære kjøringene i ELUB. Men det ikke den endelige versjonen som nå ligger i NEX. Den som sagt, den blir sendt i midten av mars. En liten oppdatering på disse tidsstemplene i 3.13 og 3.15.
Der har vi vært ute og fisket litt fra systemleverandørene siste uka om målet om å skru på tidsstemplene 13. april vil la seg gjøre, og det virker som det er gått inn for rekkevidde fra deres side. Så det som er viktig nå er jo da, som vi har sagt en del ganger, at alle aktørene sørger for å ha faktisk implementert riktig versjon, slik at de kan ta imot disse meldingene og behandle de korrekt. Og for å sikre det, så har vi lagt opp til at vi, eller at alle aktørene gjennomfører en selvrapportering i EDL-portalen, og det vil da bli et bittelite testcase med ett steg som sier at man har gjort det man skal, sånn at vi har et godt grunnlag. Fristen for det settes til 1. april. Så publiserer vi en nyhetssak etter brukerforumet i morgen, der vi informerer litt om endringen og bakgrunnen for den, og hvordan dette, eller denne selvrapporteringen skal gjennomføres i EDL-portalen. Aktuelle saker. Kraftleverandører, de skal oppgi sluttbrukers e-postadresse hvis kraftleverandøren har denne. Og vi har sett eksempler på ugyldige e-postadresser som legges inn i eløv. For eksempel test@test.no, har ikke at e-postet enda. Her er det listet noen eksempler. I rapporten Elhub datakvalitetsrapport sluttbrukerinformasjon, så rapporterer vi antall målepunkt med feil innhold i e-post per kraftleverandør. Så vi ber om at kraftleverandører, dette gjelder, rydder i disse feilene og gjør tiltak på sin side for å hindre at man ikke sender slike ugyldige e-poster til Elhub. Og hvis det er noen som opplever at det er nye typer e-post av denne typen som de mottar flere av, så send det gjerne inn til oss. Så kan vi utvide den sjekken vi har på ugyldige e-poster. Det setter vi stor pris på å få tilbakemelding på. Så har vi en strukturdataendring som kommer 1. mars. Det er da en porteføljeovertagelse fra Eidsiva Marked AS til Fjordkraft. Og Elhub vil kjøre porteføljeovertagelsen og generere BRS NO305. Vi la ut månedsrapporten for januar tidligere denne uka. Så der ligger det masse statistikk for januar måned. Vi tenkte vi skulle dra gjennom det overordnede her, og så kan man lese litt mer detaljer selv i rapporten. Tilgjengeligheten vi målte i januar var 99,8%. Det er over SLA-en vår på 99,5. Det sagt så var det, som vi har vært innom i dette forumet her flere ganger, ganske mange uplanlagte driftsforstyrrelser i januar, da, i siste halvdel av januar, og vi har også sett ganske mange nå i første halvdel av februar. Så i de fleste av disse så var det snakk om forsinkelser i prosessering og mangler på måleverdiutsending på noen målepunkter, da, slik at det ble ikke målt som nedtid slik sett, men det har jo vært en måned som har vært litt en god del mer uplanlagte forstyrrelser enn normalt. Da. Så det jobbes det iherdig med her hos oss, å prøve å finne rotårsaker og mønstre og sånn på det. Ellers gikk antall profilavregnede målepunkter noe ned. Gikk jo, hvis jeg husker, litt opp faktisk i desember, men gikk nå litt ned igjen da. Så nå er vi nede på 74 000 totalt sett i markedet. Ja, videre så ser vi en økning
både i antall leverandørskifter, innflyttinger og utflyttinger i januar i forhold til desember. Og når det gjelder datakvalitet for sluttbrukers kontaktinformasjon, så ser vi her at den positive trenden fortsetter. Her har du jo jevnt og trutt blitt bedre kvalitet over lengre tid, og det er veldig bra. Samtidig så er vi et stykke unna målet vårt for 2021. Og mange av dere har en jobb å gjøre. Dette er jo nitid arbeid. Og jeg tenker her at de detaljerte rapportene vi gir ut for kraftleverandører, det er det beste stedet for å se hvordan man ligger an, og hvordan, altså hvilke områder man skiller seg mest ut, og hva man kan være en fin sted da, for å prioritere hva man skal ta tak i. Så det vil jeg sterkt oppfordre til å sette seg godt inn i. Det gir et godt bilde på utviklingen for dere. Og når det gjelder datakvalitet for anleggsinformasjon, så er den stabil. Her sender vi også ut detaljerte rapporter. Så ja, jeg tenker at de netteierne som har noe å gå på, dere vet hvem dere er. Og igjen da, oppfordrer til å ta tak i det. Her ligger vi også under målet vårt for året. Når det gjelder andel reverseringer, så ser vi at det er noe økende. Det er spesielt for leverandørbytter og utflyttinger. Og så ble det planlagt og gjennomført hele 12 strukturdataendringer i januar. Det er det høyeste antallet vi har hatt på en enkelt måned siden Logic Live. Så her har det vært stort trykk. Yes, Alf? Jep, jep. Litt tilbake på kompletthet og kvalitet. Vi var jo innom det i forbindelse med den datakvalitetsrapporten. Vi har gjort litt endringer i den ordinære månedsrapporten nå, der vi forsøker å synliggjøre litt mer i forlengelsen av de nye kravene, sånn at vi da ser på kompletthet og kvalitet både for D+1, D+2 og D+5. Men som nevnt, kompletthet på forbrukssiden veldig høy nok en gang i januar, og tilsvarende rekordhøy på D+5. På forbrukspunktene. Kvaliteten er som sagt litt under kravene for produksjon og utveksling, og det gjelder både på versjon D+2 og D+5. Når det er sagt, så går trenden i positiv retning. Det kryper oppover stadig vekk i forhold til andel målt. Siste punktet der i forhold til balansehandlingsgrunnlaget og antallet MGA-er som da oppnår godkjent status. Der hadde vi jo rekorder på alle versjoner i desember, og vi er på tilsvarende nivå i januar. Det er jo meget, meget bra. Når det gjelder avviksoppgjøret, kjørt et par dager tidligere enn normert tid i januar. Kvaliteten var veldig bra. Der gjorde vi ingen manuelle posteringer. Vi har også notert oss på aggregert nivå at produksjon og forbruket for Norge totalt sett var rekordhøy. Vi har aldri sett så høye tall på hverken produksjon eller forbruk som vi så i januar, da siden Elløb gikk på lufta. Og i supporten så mottok vi 723 skriftlige supporthenvendelser inntil oss i januar. 82% av disse sakene ble besvart innen 2 arbeidsdager fra vår side. Målet vårt her er å ligge over 80%, så det er vi fornøyd med for januar. Jep, litt om planlagte endringer og nedetidsvinduer fremover. Jeg tenkte ikke å gå inn på den siden som beskriver de planlagte funksjonelle endringene fremover nå. Det er ingen endringer der sist uke. Det blir antageligvis nedtid i produksjonsmiljøet førstkommende søndag fra klokken 5, grunnet behov for teknisk vedlikehold. Og så har vi nedtid i XA2 på fredag fra 14-18 for en deploy av en siste
versjon ut i det miljøet. Vi kjører møte som vanlig neste uke. Sikkert noen som på vinterferie, men ja, vi har tenkt at det har verdi da, å kjøre det også neste uke. Så da vi over på spørsmål og svar. Da har vi fått et spørsmål her fra Maj-Britt Sveberg. Eller webpluggen, er det noen planer om visning av timeforbruket er målt eller estimert i denne portalen? Det kan ikke jeg svare på stående fot. Er det noen av mine kolleger som... Ja, jeg tror vi i hvert fall kan si et par ord om det. Jeg skal ærlig innrømme at jeg har ikke 100% oversikten selv på om det ligger i pipeline, men vi tar det med oss som et innspill og et ønske fra bransjen. Og så tar vi med oss det videre og i planlegging av videre nyutvikling og funksjonalitet. Er dette, Maj-Britt, er dette noe som har blitt etterspurt av sluttbrukere fra inntil dere? Hei, det i forbindelse med at kundene våre har gått inn på din side og sjekket forbruket på hyttene sine, og så har det vist seg at sikringen har gått, og så blir forbruket stipulert, og de tror da at det her rusler og går, og så kan de ikke se det da, om det målt eller stipulert. Riktig. Neida, men vi tar det med oss som i arbeidet videre her. Det gjør vi. Så får vi bare oppdatere deretter, tenker jeg. Det er bra. Da tenker jeg vi kan avslutte her. Så snakkes vi igjen om en uke. Ha det bra!